Oppdal og områdene rundt Oppdal har en lang vinter med stabile og sikre snøforhold. Her kan man gå på ski til langt utover våren under praktfulle forhold. Det finnes ikke finere skiterreng enn det som ligger umiddelbart rundt Oppdal sentrum. Man kan også kjøre på gode bilveier, 6 kilometer til Skaret som vi ser her, til Trollheimens utkanter, eller til Kongsvoll, Snøhetta og resten av Dovre-området. Førsteklasses kommunikasjoner med tog og buss gir lett og hurtig adkomst til Oppdal fra Oslo, Trondheim og Mørebyene. Oppdal er blitt et sentrum for curling. Denne underholdende idrett er i de siste årene begynt å fange det norske publikum. Få steder er vel omgivelsene rundt curlingbanen så vakre som her. Skisleden gjøres klar til en skitur i april. Det er godt å kunne ta med mer utstyr og mat når de lange vårdagene skal utnyttes. Det er vanlig på Oppdal at man har mengder av sne og glimrende føreforhold langt ut i de månedene da solen står høyt på himmelen. Våre to venner gleder seg til dagens eventyr. Et veldig panorama utfolder seg fra høydene over Norges største fjellbygd. Få steder har man slik følelse av rom og velde som i dette terrenget. Snemengdene er vanligvis enorme her. Tørr nysne, glitrende sol, korte skygger. April og vinter på samme tid. Friluftslivet skaper en sunn slekt. Vi bygger vår fysiske og mentale helse under denne livsutfoldelsen. Det gir oss krefter og overskudd til resten av året. Gjevilvatnet ved inngangen til Trollheimen, bare en mil eller drøyt det fra Oppdal sentrum. Det finnes rundt Oppdal absolutt alle former for skiterreng. Ville alper, slake vidder, bølgende dalsider, skogsterreng i alle former. Intet sted er det lettere å velge løyper for nybegynner eller ekspert. 300 gram veier dette seilet som beskytter mot vind eller fuktighet. Fra Blåøre og ned til Oppdal sentrum kan man kjøre et fall på 1200 meters høydeforskjell i ett strekk med hendene i lomma. Man kan velge brattere eller slakere løyper ettersom det passer. Det er lett å finne lune plasser for en rast eller solbad i dette terrenget. Det finnes mange slike bekkedaler som skjærer seg med lune partier gjennom de veldige fjellsidene.
Det kan ikke beskrives hva man opplever i slike løyper, men vi vet det når vi en gang har opplevet det. Fra selve sentrum i bygda bærer det rett opp i slalomterrenget. 7 minutter, så har man dalen og slalombakker av internasjonalt format under seg. Det er naturlig at det allerede er arrangert flere norgesmesterskap i slalom og utfor, flere internasjonale storrenn i disse løypene. Her fra Hovden har man 450 meters høydeforskjell. Og en slalomløype som er så bred og kupert at løypevariasjonene nærmest er uendelige. Oppdal er klar til å ta imot det mest forventede publikum. Hotellene holder toppstandard når det gjelder selskapsrom, forpleining eller service for øvrig. Om kvelden er det dans og livsutfoldelse på alle hotellene. Det er humør og fart over feriedagene på Oppdal. Moderne ungdom utfolder seg med samme vitalitet i skiterreng om dagen og på dansegulvet om kvelden. Deres foreldre danset langsomt, cheek to cheek. Denne dans er utvilsomt uttrykk for virkelig livsglede. Når hun kommer hjem igjen, tar hun fatt på jobben med overskudd. Hun drar nok gjerne tilbake til Oppdal. Man finner hoteller og pensjonater i alle prisklasser på Oppdal. Felles for dem er det moderne tilsnitt og den høye standard. Dette hotellet er bygd over en norsk storgård. I kjellerstuen koser ungdommen seg. I stua høyere oppe finner vi norsk stil. Her trives turister fra mange land i hverandres selskap. Vi opplever påskeferien. Lykkelige mennesker som kommer igjen til Oppdal år etter år, fordi de vet at de finner det de søker både i skiterrenget og innendørs. Dansorkestret holder toppstandard. I dette tilfellet kommer orkestret fra Mellom-Europa. Norsk eller utenlandsk, hotelldirektøren vet at bare det beste er godt nok. Sommeren er kommet. Krystallklare bekker danser ned over fjellsidene. Solen varmer. Det er godt å leve. Men fremdeles er det mulig å gå på ski på Oppdal hvis man ønsker det. I dette tilfellet er det noen av Norges beste slalomkjørere med Håkon Mjøen i spissen som er ute og trener. Flere av dem hører hjemme på Oppdal. Det er naturlig at det er blitt
et viktig senter for slalomidrett her. Ungdommen vokser opp med det perfekte skiterreng rett utenfor stuedøra. To moderne skiheiser står til disposisjon, og fører skiløperne henholdsvis 450 eller 600 meters høydeforskjell opp i terrenget. Håkon Mjøen på nært hold. Vangslia gir muligheter for svær fart og alle slags slalomløyper. Slik ser det ut når en av verdens beste bruker slalomskiene. Olympiadeltager Håkon Mjøen på hjemmebane. Vår venninne fra dansegulvet er også i Vangslia i dag. Og hun beundrer ekspertene når de utfolder seg. Opp igjen til ny kjøring. Hundreder av skiløpere fraktes hver dag fra dalbunnen opp i fjellsidene. Selve turen med heisen gir storslagne naturopplevelser. Ingen som drar til Oppdal for å gå på ski vil angre det. De fleste kommer igjen på nytt og på nytt. Her kan de dra innover veldige og uberørte vidder. Her finner de majestetisk natur og det ideelle terreng for skiløping i jul eller påske. Her kan de kjøre små bakker eller 1000 meters høydeforskjell i alle variasjoner.